Hør nå, vet du hvordan du skal få råd til denne kule Porsche her til 1 million kroner? Jo, det skal jeg fortelle deg. Da kjøper du deg, som denne her, en varebil til 150 000 kroner. Den koster deg 2 000 kroner I finansiering hver eneste måned. Og vet du hva du gjør med den? Den leier du ut 25 ganger I måneden av 500 kroner. Det 12 500 kroner. Og vet du hva? Da har du råd til en finansiering som 8 500 kroner på en Porsche. Så da, det den enkleste måten å tjene penger på å ha en kul bil. Så, billedling, det tipset mitt til dere.